We're on a journey, looking back on the things that we've taken for granted. Det er på tide med en ny vlogg. Hallo alle sammen! Som dere kanskje ser, så er jeg på kjøkkenet hos mamma og pappa nå. Altså, jeg er jo pendleren, så jeg er frem og tilbake hele tiden. Jeg kjører til Trondheim på onsdag. I dag så er det fredag, det er nå morgen og klokka er 10. Og yes, altså grunnen til at jeg dro hit er fordi jeg er pendleren. Og nummer to, Fredrik har bursdag på mandag, så jeg hadde lyst til å dra hjem i forbindelse med det. Og så har jeg ikke skole resten av uka, og yes, det er derfor jeg nå er i Trondheim. Så som jeg nettopp sa, så er klokka nå 10. Jeg har tenkt til å ordne meg litt frokost. Så langt dag så har jeg bare kjørt mamma på jobb, tatt meg en dusj. Ja, helt sånne vanlige ting. Og jeg har veldig, veldig lyst til å vise dere min frokost, fordi jeg synes det er et skikkelig godt tips. Og det bare kom i hodet mitt i går, fordi mamma skulle bake kanelsnurrer på kvelden, og så hadde jeg veldig lyst på horn. Jeg vet ikke hvorfor jeg dro den parallellen, men jeg gjorde det. Og da fant jeg på en sykt bra måte å lage horn på. Det er rett og slett å ta pizza, det er sånn ferdig bunn. Man kan jo bruke hvilken variant man vil. Jeg har den her grove fra Eldrado. Og så bare legge inn det pålegget man vil. Jeg tenkte å bruke kyllingfilet og ost, og kanskje litt ketchup. Men for en genial måte å lage horn på, jeg har ikke tenkt på det før. Men i går så hadde jeg besøk av Simon og Tuva, og da gjorde vi det her. Og det ble så godt, så jeg har lyst til å gjøre akkurat det samme i dag. Og tenk samtidig da, å dele det med dere. Ja, og den her fra Yt, i vaniljesmak. Ikke veldig god. Jeg synes den er sykt god i sjokolade. Vanilje. Så yes, det har vært en litt sånn brå start her på en vlogg, men jeg ville bare fortelle dere om mitt pizza-bunn-triks. Men ellers så tror jeg også i dag blir en veldig fin dag. Det er jo fredag, som betyr at det er helg. Etterpå så skal jeg dra og besøke Anneli, som har tatt over ny leilighet sammen med Sindre. Så det blir veldig gøy. Og så tror jeg jeg skal på noe sånn bowling og sånn i kveld. Og ellers så er det fredag og helg, så jeg tror i dag blir en superfin dag. Men nå må jeg bare begynne på den hornen her, for jeg er så sulten. Så yes, heng med. Nå blir det en litt enkel variant av horn. Og så får vi se hva resten av dagen bringer. Jeg er i hvert fall sulten, så jeg må begynne. Ok, dere. Da har jeg gjort en litt sånn spennende variant på håret her. Har litt fett hår, så det er jo alltid gøy å eksperimentere litt med. Men ja, jeg ordnet horn, som dere så. De ble veldig, veldig gode. Som sagt, et sykt godt lunsjtips, frokosttips, frysende, ta med på matbaketips. Og nå skal jeg en tur ut, og så har jeg med meg to kanelsnurrer, en lipgloss og telefonen min. Og jeg skal nå kjøre til Anneli. Fordi som jeg sa, så har jo hun og Sindre tatt over leilighet, eller hus er det nesten. Og jeg har ikke vært her enda, fordi jeg har vært i Oslo. Så jeg skal dra dit og hilse på Anneli og katten, Sindre tror jeg er på jobb. Og Jesper, se på dem, ikke leilighet, eller hus, eller hva skal jeg kalle det? Rekkehuset kanskje, jeg vet ikke. Så innflyttingsgave, det er altså en kanelsnurr sannelig. Jeg tror det er ganske kaos der. Jeg har blitt advart om det, at det liksom er ikke helt ferdig. Så hvis jeg kommer med en blomst eller noe sånt, liksom her, så tror ikke jeg det hjelper helt. Så jeg venter litt med innflyttingsgave. Så her tror jeg de holder på å sparkle og gjøre litt sånn grunnarbeid. Og så ja, det har gått et par timer siden sist. Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg har gjort da. Klokka har blitt 12. Jeg har egentlig bare suttet i sofaen og vet du hva søren er? Etter andre. Så yes, jeg gleder meg for sjukt masse til å se leiligheten, eller huset, eller rekkehuset, eller whatever det er. Men det blir sykt gøy, og jeg gleder meg veldig til å se Anneli igjen. Så yes, heng med. Nå blir det roadtrip to Anneli. Da er jeg kommet frem til Espa-bolledama. Og dere må se her. Ok, så de har jo en bod da, for de har jo flyttet. Og så har de ikke tømt fryseren. Æsj! Hvor lenge har den der stått? Jeg vet ikke, men vil du ha en is? Nei, nei, nei! Jeg har burgers til middag i dag, Anneli. Her er is da, hvis du vil ha. Nei, takk! Slett nå. Slutt. Nå er det gått et par timer. Jeg har vært til Anneli og Sindre og vært litt med dem. Veldig fin leilighet. Og nå skal vi på taco-kveld. Truffe min man. Nå skal vi treffe venner og handle inn til taco, og så blir det taco-kveld. Hei, Snippa! Hei! Er du kjøtt, eller? Hei! Jeg er på håndevåten din i dag. Så godt! Så er det litt vann.
Det er Lilly sin morgenrutine, ja. Fra springen selvfølgelig. Må du ha litt klasse. Så må vi ha på Lilly halsbånd. Fordi hun stakk en gang av i en bil og ble bort sånn 60 kilometer. Så det... Ha det, pus! Ha det! God morgen alle sammen, og det har blitt en ny dag. I dag så er det lørdag. Klokka er litt før ni. Halv ni! Klokka er litt før halv ni. Altså i dag så er jeg skikkelig tidlig på den. Jeg er jo klar. Jeg har nettopp ordnet meg matpakke. Fordi i dag så er det en ganske spesiell dag. Altså i dag skal Fredrik springe halv mai. Lagmaraton! What? Hvorfor han gjør sånne ting? Ja, men det er via jobb. Så han skal altså springe 10,5 kilometer i dag. De er et lag på 4, så skal de liksom felles springe et maraton, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og Fredrik er den som skal springe først. Så, altså jeg synes det er sykt gøy, og så er det også litt opplegg i byen rundt det her maratonet. Så yes, altså i dag stod jeg opp klokka 7, tok meg en dusj, fiksa meg, og nå har Fredrik vært hjem og spist havregrøt. Og jeg har bare vært oppe om Lilly og gjort hennes morgenrutine, som dere har sett. Fordi mamma og pappa er i Oslo, de hjelper Jonas å ta ved leilighet, og nå har det sol. Så jeg er liksom litt barnevakt til Lilly i helga, det er ganske lett. Det er bare gi mat, gi litt vann til springer nå, og så slipper jeg ut. Jeg bare fikk det gjort her nå, og så nå skal jeg kjøre litt Fredrik, og så skal vi dra sammen til byen. Altså jeg tror i dag blir en skikkelig gøy dag. Jeg har også prøvd å få med noen venner som skal være med og se på. Jeg vet ikke helt om de møter opp, fordi de synes det var litt tidlig på en lørdag. Og det er jo veldig forståelig. Men yes, altså min plan er egentlig bare ta en kaffe, gå litt rundt i byen og slappe av. Og så skal jeg selvfølgelig se på Fredrik da, finne meg noen plasser å stå der jeg kan. Go you! You're great! Great guy! Fint vær, dere tenker kanskje jeg er litt overdressed, men det er 9 grader, derfor har jeg på meg litt mye klær. Så første regel, ikke la deg lure av sol i Trondheim, for det... Ser kanskje varmt ut, men Ja, nå ble det litt nærme busken her da. Sånn skjer. Sånn. Det jeg skulle si, ikke la deg lure av sol i Trondheim, for det er fake. Det er kanskje sol og blå himmel, men det er 9 grader. Hei, der har vi den. Jeg har altså tatt med meg matpakke. Jeg har med meg 2 horn fra i går som jeg varmet opp, og så en kanelsnurr. Du har med kanelsnurr også? Ja. Lukter kanelsnurr i bilen? Ikke kanelsnurr, ikke heller du. Frister det? En time til løpet mye. Hvordan føles det? Dritt. Nei. Snakket med kjefen i sted. Hva sa han? Han lurte meg i stor form. Og du sa? Ja, jeg fikk en oppenbaring over natta. You're right here next to me. Something's wrong. Wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess, and you tell me to confess, and you tell me to confess. Oh, I don't know what to say, what to do. Okay, okay, da har det gått ganske mange timer siden morgenen i dag. Frede, er jeg ferdig med maraton? Lag maraton. Ja, det har jeg sagt. Hvordan synes du det gikk i dag? Greit. Greit? Jeg synes det var veldig bra. Så det var veldig gøy, og etter det så dro vi og spist på Hevd med noen venner. Og det var veldig godt. Fredrik tok seg en øl i sola for å feire. Jeg drakk en kaffe, og ja, det var skikkelig hyggelig. Og så kom vi hjem, og så har vi egentlig bare, jeg vet ikke hva vi har gjort det. Den lørdagen her, hun har gått unna. Fredrik har klippet seg, som dere kanskje så. Yeah! Så det gjorde vi, og nå har vi laget pizza. Så, altså det ser så godt, sånn med hjemmelaget bunn, og det er så godt. Så wow! Så ja, nå er det jo lørdagskveld, vi skal ha en superrolig kveld med pizza, og skal vi danse, og godis, og skal vi danse på TV-en, så er det kanskje? Ja. Så var vi egentlig på det jeg skal si, nå skal jeg hjelpe til å rydde litt her, og så skal vi egentlig bare vente på pizzaen. Sees daily, daily lørdag. Det må jeg si. When we wake, birds and see the sun, side by side our fears are done, all the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight, found what we're looking for in life. Fredrik bestemte seg plutselig på bak. Har du tenkt over at du matcher i dag? Nei. Ikke heller? Det var da du bytte etter meg. Så det er som ville matche deg? Ja.
Jeg har gått med her hele dag, du har bare delt opp. Det har blitt søndag. Søndag, herregud. 4. september, the days are flying by. I dag har vært en skikkelig søndag. Vi startet dagen med å se en film, og så nesten, vi var ikke ferdig engang. Og så har vi vasket litt bil, eller Fredrik har vasket bilen sin. Og så har vi sett på Formula 1 nå. I et par timer, og så har vi besøk av en kompis, og nå skal vi dra og hente noe mat. Stjernegrillen. Det er så godt, altså hver gang jeg er med Trondheim, så må jeg spise stjernegrillen, for det er fantastisk. Det blir digg med burger og pommes frites, det blir dagens middag. Og så kommer også veldig snart flere venner til oss, og så skal vi se fotballkamp, så i dag blir en sportsdag. Sportsdag. Ikke så veldig aktiv på våre steder, men vi ser på sport. Ja, det er veldig fint vær i dag også. Egentlig bare en veldig fin dag. Fredrik har bursdag i morgen. Yeah, det blir bra, da blir det 22 år. Så yes, men det har egentlig ikke skjedd så mye i dag. Det er derfor det har vært litt still fra min kant. Jo, Fredrik har bakt kjeks, det har du gjort. Ja. Herregud, plutselig så sto hun på kjøkkenet og laget kjeks. Jeg er bare sånn, hvem er du? Men yes, nå er vi frem på stjernegrillen, og vi skal hente mat. Her er det. Og så hvis du er i Trondheim, dra på stjernegrillen. Det er på sørsiden av byen, og helt herlig mat. Der ser du nydeligheten. Så yes, nå blir det burger og fotballkamp. Så det... Nei, nå er det sikkert hardt. Så innledningsvis er denne videoen her laget i samarbeid sammen med Desenio. Og jeg tenkte sammen med dem at jeg skulle gjøre leiligheten min litt mer sånn klar for høst. Og da spesielt det hjørnet bak her. For dere som ikke vet det, så er Desenio en nettside som selger plakater og bilderammer og bilder og rett og slett kunst å ha på veggen. Og jeg har nå jobbet med dem i flere år. Jeg er superfan av Desenio, så hele leiligheten min er fylt med Desenio. Det er en så gøy måte å gi litt personlighet og liv til plassen du bor, uten at det liksom koster skjorta. De bildene dere ser bak meg her, de er selvfølgelig fra Desenio, og jeg elsker de bildene der. Altså, det er noen av mine favorittbilder i hele verden. Synes de er så fin, men samtidig så er de veldig sommerlig, så jeg tenkte at det var på tide å bytte dem ut. Så jeg besitter meg noen nye bilder til veggen, og her kommer det noen klipp fra da jeg unboxet dem. Her ser dere bildene, altså se så fin. I tillegg så har jeg altså fått opp det bildet der på hylla mi. Jeg synes det er dritfint, og oppe her så har jeg også et gammelt et som jeg hadde fra før. Og det som er så bra med Desenio er at når man først har kjøpt rammer, så kan man kjøpe nye plakater for en veldig rimelig penge. Så gir det likevel en stor forskjell, men nå har jeg altså kjøpt meg nye rammer, fordi de har fått inn denne nydelige mørkebrune trefargen som har falt inn. Helt plask for. Og akkurat nå så er det også en helt sjukt bra rabattkode tilgjengelig. Den gir dere 45%. Wow! Så altså nesten halv pris på nesten alle plakater som Desenio har. Koden min, den er da Lena Redmo, rett frem. Kjenn til å skrive all info dere trenger å vite om den her, og også i infoboksen under, og da også link til Desenio. Så yes, da tenker jeg vi starter med opphenging. Altså, jeg er så gira. Jeg gleder meg skikkelig, skikkelig masse. Se her. De nye bildene er opp på veggen, og så er det en kaffekopp og en croissant på veggen. Ved siden av min egen kaffetrakter, ok? Ikke helt fornøyd med den oppsatsen her. Jeg må gjøre et eller annet for at dette skal bli bra, men wow. Gardinen er også dottene. Ikke spør. Men bildene, de ble veldig bra. Gleder meg til å sitte i sofaen og se på TV og se på mine høstbilder med levende lys. Nei, det blir bare helt herlig. Ikke glem at rabattkoden min, Lena Redmo, gir dere 45% på plakata helt til 29. september. Hallo alle sammen! Det har blitt mandag faktisk, herregud. Dagen, den flyr så fort, og det er lovet. Vi gjør sånn, og så er det julaften. Men ja, altså mandag er jo vanligvis en litt kjip dag, eller liksom... Ja, dere vet fem dager til helg. Bare litt let's be real. Man kan tenke så mye han vil at gå inn med god innstilling og... Men statistisk er det en litt sånn kjip dag.
mandag. Men i dag så er det ikke hvilken som helst mandag. I dag så er det 5. september, og Fredrik har bursdag. Så jeg filmet ikke noe til morgenen i dag. Han dro på jobb, jeg prøvde å synge bursdagssang og sånne ting. Så han er nå på jobb, han er ferdig rundt klokka 4. Og min plan nå er at jeg rett og slett skal lage en gulrotkake. Så jeg linet opp ingrediensene her. Hun har oppskrift på det søte liv, og om jeg ikke husker feil, så er den veldig, veldig god. Så yes, this lady tenkte rett og slett å overraske han med gulrotkake når han kommer hjem fra jobb. Så yes, det blir veldig, veldig bra, så jeg skal egentlig bare kjappe meg og blande sammen den her nå. Og så må jeg også dra en tur til byen og fikse det siste på gavene hans. Så i dag blir det bare en sånn prepping, holdt på å si, for hans bursdag. Nå blekket altså PC-en min, så det var jo great timing av den plassen der. Men jeg synes i dag er jeg i et godt humør. Det er sol for seriøst 5. dag på rad i Trondheim. Det skjer jo aldri, så det er bare sykt digg. Og nei, altså jeg skal lage gulrotkake. Det finnes jo ikke noe bedre enn gulrotkake. Så jeg er bare veldig glad i dag og har en sykt bra dag, om jeg får si det selv. Så ja, nå skal jeg egentlig bare begynne å få den her i ovnen og få det gjort. Og så skal jeg som sagt dra til byen. Der skal jeg også møte Erle og Siv. Ta en kaffe med dem, og så skal jeg være tilbake her da til klokka 4, for da er det bursdag. Dette blir veldig, veldig glad. Jeg gleder meg skikkelig masse til dagen her. Jeg tror den blir veldig fin. I vanlig stil så har ikke jeg sånn alt for god tid, så jeg tror egentlig bare jeg skal begynne å bak. Og yes, vi snakkes mer etterpå. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time. Ok, så nå har jeg kommet meg ned til byen. Jeg er ferdig. Må bake kake. Kaka står nå til avkjøling på kjøkkenbenken hjem. Så jeg er veldig tro på at det blir bra. Og nå er jeg som sagt ny i byen. Jeg har møtt Erle og Siv. De er nå å kjøpe seg mat. Jeg har nettopp kjøpt meg en iskaffe med sjokolade. Nå skal min favorittaktivitet skje her. Det er snakking på kafé. Jeg elsker det. Hei! Jeg bare snakker litt, jeg. Så yes, det blir veldig, veldig bra. Jeg gleder meg. Jeg har sagt at jeg gleder meg til å sitte og snakke på kafé, for det er det beste jeg vet. Ja, vi også. Foten, foten. En gang til. Yes! Hva? Den svir i koten. Å nei, det blir skikkelig koselig. Jeg gleder meg. Best råd. Catch up! Serious idiots thinking it will matter keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind but then it's you. Oh, I love it when the love comes around and then I remember. Så da, dere, var jeg faktisk tilbake i Oslo. Altså, jeg føler denne vloggen her har bare vært sånn kasting frem og tilbake, og plutselig er det en ny dag, og jobb! Men det har tydeligvis vært livet de siste dagene. Så nå er jeg i hvert fall tilbake i Oslo. Jeg har kjørt hit i dag, jeg dro klokka 8 i morgen. Og nå har jeg endelig kommet frem, og jeg har liksom bare kapitulert litt da, på seminaren da, når jeg kom frem. Jeg har vært skikkelig sliten og trøtt. Men yes, altså i går ble en sykt koselig dag. Vi feiret bursdagen til Fredrik med familie og gava og kake og veldig god mat. Og ja, det var bare en veldig fin dag. Jeg fikk også ordnet med alle gava som jeg trengte, så det var bra. Så i går var en veldig, veldig fin dag, men det ble litt sånn brått avslutt da, fordi jeg bare ville egentlig nytte dagen og være til stede. Og yes, jeg hadde egentlig ikke lyst til å dra på skolen nå, men jeg kjenner at jeg orsker ikke det. Jeg hadde ikke lyst, men jeg følte litt at jeg måtte. Men jeg tror heller jeg skal ta en litt rolig dag her. Klokka er forresten 3, snart 4. Ja, det er ikke noen poeng egentlig å dra en plass. Grunnen til at jeg gikk på soverommet egentlig før jeg kapitulerte i senga, var at jeg skulle finne en vase. Jeg har egentlig bare 2 å velge mellom, så det var ikke sånn supergodt utvalg, men altså jeg fikk faktisk rosa av Fredrik i går, selv om han hadde bursdag, så ga han rosa til meg. Så det var sykt hyggelig, og jeg har ikke suttet dem i vannet enda. Så det er veldig på tide. Så jeg vet ikke om jeg skal beige eller svart. Enten rumpevasen min, som man kaller det når jeg synes den er så kul, eller når jeg er svart. Jeg skal se hvem som passer best. Og så ser jeg så fin. Jeg synes faktisk de har holdt seg veldig bra etter at de ikke har vært i vann. Svart og beige. Ja, jeg må kjenne ut av det. Altså, jeg elsker å få rosa. Det er så hyggelig. Oh yeah. Yeah, yeah, yeah. Det er så fin. Jeg må kjappe meg på den i vann her. For den her tror jeg begynner å synge litt på siste vers. Men jeg tror i dag blir bare en sånn dag der jeg kommer litt på plass, pakker ut, kanskje handler litt mat, fyller opp kjøleskapet, dere vet, bare helt sånne ting. Og så skal jeg altså kanskje treffe broren min litt senere i kveld, fordi jeg skal levere PlayStation-en i stedet. Han har tatt med den hjemmefra. Og så har også han flyttet inn i ny leilighet. Det er det han har tatt over leilighet, som han kjøpt tidligere i sommer. Så har jeg veldig lyst til å se den. Han var der på visning, men jeg har lyst til å se hvordan det er nå når han har kommet på plass. Dere vet, bare styre og
ordne litt, som jeg gjør fra en tid til annen. Ikke jeg legger opp dere, men jeg tror vi bare legger kontakten gjennom dagen. Jeg tar dere med på hva som skjer, og så skal jeg få til å fikse det her, og så snakkes vi litt mer etterpå. Hei! Hei! Da har jeg levert PlayStation. Og nå skal jeg se leiligheten til Jonas! Yay! Mamma sa du hadde to pistrede bilder, ja. Her er det ganske tomt, da. Men det er work in progress. Vi har en gitar. Eller vi, du. Og PlayStation er nå på plass, og den er jo ganske sentral for å få det. Dritfin kjøkken. Vi må ha en sånn house tour til slutt her nå, Jonas, når det blir ferdig. Og jeg elsker badet. Jeg er skikkelig sjalu på badet. Og så den utsikten her, den er jo helt magisk. Den er sånn rolig, man får ro i sjela. Jeg ser jo rett inn i bygningen hjem til meg, så det er jo ikke så fint. Men ja, very, very nice. Men gjesten har vært og sett og levert PlayStation, og nå så skal vi spise mat. Vi skal spise pizza på en italiensk restaurant, og jeg elsker italiensk mat.